Purb så og Dennis Steel introene. Ja. Velkommen til Hero Brain. Vanligvis driver jeg med engelske videoer da, men jeg tenkte at det var viktig at Norge skulle også få litt norsk kommentar, litt mer norske kommentarer da. Og ja, så da starter jeg med norske videoer også. Men ja, ok, hvem er det Hero Brain? Er jeg det her? Nei, det er Handcrafted Bow, Blade of Heroism. Ok. Hei. Dude. Hvorfor fukker jeg den hatten? Kult, jeg har speed. Be the best you can be, I'm Final Destiny. It's the master. Ok, hvordan er det man spiller dette igjen? Collector Shard. Survivors Collect. Kom igjen nå, jeg hater de spindelweb-trærne. Eller i hvert fall... Au! Ok, hvor er Iceman? Au! Vi må finne Iceman. Iceman! Hvor er du? Ok. Jeg har den beste buen noensinne her. Så handcrafted bow. Ser du ikke det er pro? Men... Hvor er Iceman? Ja, så... Jeg trodde egentlig Blade, et sverd for helter, hadde sett... Litt bedre ut, liksom. Dette skal være et sverd som er ultimat, ikke sant? Og så er det laget av stein og surret sammen med noen filler. Wow, heltenes sverd alle sammen. Det er det kuleste sverdet jeg noen gang har sett. Hvor døde den? Sidler Dooley? Hvor er du? Jeg er redd nå. Jeg er redd. Jeg tror jeg skal bare komme opp her og gjemme meg i resten av episoden. Synes dere at jeg burde gjøre det? Ja, det synes dere. Ok, jeg holder meg opp her. Ok. Vet du hva? Screw it. The leg! Shit! Oh my god! Yeah! Kult! Dette her har vært... Dette her er bare en runde med The Hero Brain. Eller vet... Ja, en runde med The Hero Brain. Ja. Jeg håper dere likte den. Og abonner for mer. Og... Ja, det rimte. I hvert fall... subscribe. Og så skal jeg gi dere flere videoer. I... Norske videoer. Hvis dere liker disse videoene, så skal jeg gi dere flere norske videoer i fremtiden. Ok? Ok. Ha det. Se dere senere.